Vi er i slutten av september, så vi skriver snart oktober, og da skal jeg si litt om høsten. Mine tanker rundt høsten akkurat nå. Nå er jeg ute og går tur og kjenner at det er kjølig luft, sånn skarp, god luft liksom. Men det er litt sånn småkaldt, for jeg har ikke votter og lue på meg. Jeg burde kanskje hatt meg 7 grader ute. Men jeg kjenner at høsten er her for fullt. Det er sånn høstlig drag i lufta på mange måter, og det blæs litt i tretoppa og slik, og det er litt sånn skikkelig høststemning. Og nå kommer jeg opp når det ikke er lønnetrær her, og der er det veldig gule og røde blad. Kan dere se bort på der, da trea der er veldig sånn gule og røde, oransje i hvert fall. Så høsten, det er en tid som jeg normalt sett ikke er så glad i. Men jeg føler ut at høsten er en fin tur, blant annet å gå tur på. Så lenge det er opphold og greit vær, så er det fint å gå tur på høsten. For du kjenner at luften er mye skarpere og klarere og renere enn det er ellers, for eksempel på sommeren. Så på høsten kjenner du forskjell på hvordan luften er da, når du går ut og på en måte ånder inn luften da. Og det er jo mye koselig med høsten, sånn utendørs og litt sånn. Hvis en liker å se på fine farger og liker å se litt på årets skiftninger og sånn. Hvordan naturen skifter ifra den ene årstida til den andre. Men i bunn og grunn så er jeg ikke noe fan til høsten, det må jeg bare si. Jeg tenker litt på vinteren da, når den er forestående. Innen en måned så kan første snøen ha kommet her jeg bor. Og jeg tenker på hvordan vinteren blir i år, det er jo les en artikkel for litt siden at det var spådd muligens en litt sånn hard og tøff vinter. Enten skulle det bli sprengkaldt, eller så skulle det bli mye snø, eller så skulle det bli begge deler. Så jeg er spent på hvordan vinteren blir, og det aner vi ingenting om. Jeg vet jo at vinteren kan være tøff og harde. Vinteren i fjor var ganske tøff. Det var jo, for det første var det en god del snø, og for det andre så var det perioder med sprengkulde. Og jeg frykter litt at vi kan få en reprise til deg i året, utenfor at det varslet leser en artikkel jeg pratet om. Så det er litt sånn stille før stormen opp høsten da. Nå før vinteren virkelig slår til. Og jeg er jo veldig spent på hvordan høsten, hvordan vinteren blir sånn grovt sett. Om det blir snøfattig, snørikt, kaldt, mildt og så videre. Men jeg vil heller ha det litt kaldt enn å ha masse snø. Det er jeg ganske klar på. Så jeg tenker litt på vinteren da, når jeg går her en sånn høstkveld og tenker litt. Så går tankene mine litt en sånn 2-3 måneder frem i tid, hvordan vinteren vil bli. Ellers er høsten i tid da jeg har jo min faste årlige bursdag. Jeg skal ha bursdagsfeiring om 3 uker fra i dag. Da skal jeg feire min 51-årsdag. Det er liksom høydepunktet på høsten da. At jeg ber inn til et lite kaffeslabberas og sånn. Og det er jo sånn siste halvdel oktober jeg gjør det. Halloween kommer jo den 31. Jeg har hatt et par 3 år. Hvertfall et par år hadde jeg som jeg var på sånn spøkelsesvandring på Eiktunet museum på Gjøvik. Skrømt som det heter, men det er følelse for å gå på i år. Jeg føler jeg har sett nok til at det har skrømt det nå. Det er liksom ikke så veldig nyttig fra år til år. Og det var egentlig best første året, så jeg tror ikke det blir noe skrømt og spøkelsesvandring på meg i år på Halloween. I oktober så blir det en del ting å gjøre. Jeg har noen planer, for første halvdel til oktober har jeg noen planer. Koselige planer hovedsakelig. Så jeg håper det blir en bra måned, så håper jeg at snøen lar vente på seg så lenge som mulig. Jeg vil helst at vi i hvert fall ser november på kalenderen før vi får noe snø. Når snøen kommer i oktober, da blir jeg litt lei meg for å si det sånn. For jeg synes ikke snøen har noe å gjøre i oktober. Slik så er det da. Så nå har jeg sagt litt om tankene mine rundt høsten. Jeg tror ikke jeg trenger å utbrodere det noe mer nå. Men det er en tid til året som liksom blir litt sånn, får litt sånn melankoli i kroppen på en måte og i sinnet sitt. Men så er det på en måte litt fint også da. Og så er alt mye roligere på høsten, det er mindre forventninger, og det er litt mer sånn, kan senke skuldra litt mer på en måte. Men på en annen måte så blir det litt mer å gjøre på høsten.
For da begynner den ofte å ta opp at aktiviteter som man ligger litt rolig på sommeren. Og så begynner den å bli mer aktiv på visse aktiviteter på høsten. For min del så er det liksom den der glashagen på frivilligsentralen, og det er spilljobber på sykehjem. Da er det litt stille med på sommeren. Og så starter det opp at utover høsten. Så jeg er klar til dyst. Jeg håper det blir fine opplevelser jeg skal ut på. Og det jeg skal gjøre nå i høstuken, høstmåned. Så får vi se at høsten går over til vinter, da langt vi får ha på høsten i år. Jeg håper vi får ha høsten lengst mulig, så det blir ta lengst tid før vinteren kommer. Så det var litt høsttanker ifra meg.